Takk. President, det bør ikke være til noens overraskelse at det finnes en diskusjon i Fremskrittspartiet om disse spørsmålene. Når det gjelder hva som er regjeringspartienes politikk, så er det nedfelt i det som er merknadene til saken. Der står vi helt klart inne på det som også er regjeringens politikk, nemlig at Norge har forpliktelser etter ILO-konvensjonen til faktisk å få konsultasjonsmekanismer på plass på alle forvaltningsnivåer. Det kan det ikke herske tvil om. Og så det er da fastslått. Når spørsmålet om kvener og kvenenes posisjon, så anerkjenner selvfølgelig Høyre den kampen som kvenene fører for sine rettigheter på linje med de andre nasjonale minoritetene. Men vi anerkjenner også de rettighetene som den samiske befolkningen har som urfolk, folkerettslig sett. Så er det slik at jeg mener fortsatt at det er ryddigst at vi får en høring, en generell høring, både på lov og veileder. Regjeringens praksis i dette, den ligger fast. Stortinget for egen del vil komme tilbake til dette etter en prosess som presidentskapet naturlig vil lede. Og presidentskapets kommentar til denne saken signaliserer også det i den forstand at man ikke går inn i dette nå, men avventer at saken kommer tilbake til Stortinget. Den prosessen vi har hatt i komiteen, også altså blant regjeringspartiene og i og for seg også blant det som er et stort flertall i denne sal, forutsetter at det kommer en sak tilbake til Stortinget der de folkerettslige forpliktelsene etter ILO-konvensjonen er ivaretatt. Altså en sak i, skal vi si, i tråd med eller basert på den vi da i dag sender tilbake.